Velkommen til siste forelesning i IB 115 serverdrift. I dag skal vi bare oppsummere og så si litt om eksamen, og det tar cirka en times tid. Etterpå det så kan vi diskutere litt, men det blir ikke tatt opp, og så vet dere at det er lab i morgen. Og så er det lov til å spørre om serverdrift på labben neste onsdag i IB 151. Dere kan jo for så vidt spørre oss Lars også, det er ikke helt sikkert han er så glad for spørsmål om serverdrift, men dere har prøvd, ja. Nei, så vi tar en kort oppsummering. Den ligger ute, den PDF-en som på hjemmesiden. Den er veldig sånn grov, men det er på en måte bare en sjekk med dere at okay, vi har noen knagger på plass. Så jeg begynner med å skru av lyden på mobilen, for det er jo litt irriterende at den forstyrrer, kan vi se. Sånn. Det er jo kjekt at noen har lyst til å kontakte med meg, men det får noen være grenser. Nei, jeg tenkte vi skulle bare oppsummere litt. Hva var det som var målet med kurset? Som jeg har kalt fint for filosofi. Veldig bra. Det hadde jo selvfølgelig vært syretesten. Det hadde vært å spørre dere, hva tror dere forelesere har prøvd å oppnå? Og så kunne vi sett om det var det samme. Neida. Målet har jo vært at dere skal faktisk klare å kontrollere en Linux-server. At dere har tuklet så mye med den at dere ikke er livredd. Selvfølgelig så er det masse mer å lære, og det ligger masse flotte kurs ute på edX fra Linux Foundation som dere kan ta, som er gratis og så videre. Men på en måte, dere skal nå være i god stand til å vite hvor leter jeg for å konfigurere en tjeneste? Jo, etc. Hvor sjekker jeg hvis noe går gærent? Jo, varelogg. Det er førsteplassen. Hvis noe ikke virker, hvis noe ikke kjører, bruker jeg service-kommandoen, ikke sant? Service, og så navnet på servicen, og så status. Dere klarer å starte og stoppe og reloade og alle de tingene der. Ja, dere klarer å rote litt rundt i pakkesystemet med apt-get. Eller aptitude, om dere vil. Ja. Og så er det en litt sånn småting i læreboka med ting som ikke lot seg automatisk installere. Og det må dere prøve å huske i tillegg da. Så da er det egentlig DNS cache og tiny DNS som skiller seg ut. De var ikke ferdig konfigurert opp med apt-get. De måtte kjøre egne konfigurasjonskommandoer. Og så husker vi at i tillegg så var det noe spesielt der, at vi brukte daemon tools til å styre de. Og det gjorde vi jo for så vidt etter hvert med QML. Men poenget er bare at dere er operative. Dere har tuklet så mye nå at dere er ikke livredd for kommandolinja. I tillegg så skal vi liksom ha litt teori. Og det kommer på eksamen, og det ligger tidligere eksamensoppgaver ute, og vi kommer tilbake til det. Men dere skal på en måte vite hva heter protokollen, hvordan fungerer den i grove trekk, og hva slags programvare bruker vi for å støtte den protokollen. Og så kommer den biten da, som jeg ikke har forelest, men som jeg påpeker igjen nå at dere må lese. De tre norske kapitlene, altså om operativsystem, om filsystem og prosesser. Det må dere lese, for det er meningen at dere skal huske det, selv om jeg ikke har stått her og messa om det. Jeg kommer til å si det der en gang til i løpet av oppsummeringen, men bare husk det. Og det er kjempenyttig å ha lest det. Det er faktisk fascinerende hvor dårlig de datamaskinene egentlig fungerer. Når det gjelder på prosessnivå, for eksempel. De driver jo ikke med multitasking. De tasker jo en og en oppgave, men de bare gjør det så fort at vi ikke merker det. Ok, da, så finnes det professorer som har fire CPU-er i seg, så de klarer å kjøre fire samtidig. Men fortsatt, så driver de og switcher. Jeg håper ikke de kapitlene i Linux-boka. Nei, de ligger i pensum på hjemmesiden. Ja. Men vi kan vise det en gang om siden du spør. Her så scroller vi ned, og så klikker vi på pensum, som definerer pensum. Og der står det for det første hva som er læreboka. Ja, det er helt greit. Og så er det de kapitlene som er tatt ut. 7.3-7.5 og hele kapittel 9. Og så kommer det en kommentar til om pensum etterpå. Og så er det altså en introduksjon til operativsystem. En av de to. Og så prosesser og tråder. Og filsystem. Og hvis du liker måten han Martin skriver på, så leser du hans introduksjon. Eller så kan du prøve han Geir sin introduksjon.
Poenget er at det her er litt sånn allmenngyldig kunnskap som er bare så kjekt å ha i bunnen. Og hvis dere ser på tidligere eksamensoppgaver, så vil dere skjønne presisjonsnivået som jeg forventer at dere skal sitte igjen med. Men dere må lese. For det hører med. Ok. Så det var målet mitt med kurset. Og så får dere føle selv om dere har fått med dere noe av det her. Det som jeg har prøvd på forelesningene er å si litt mer enn det som står i læreboka. Fordi at jeg synes det er mest gøy for dere, og så klarer dere å lese pensum selv. Altså de grunnleggende tingene kan dere repetere. Så sånn har jeg nå prøvd å holde på. Og så har vi som sagt brukt en god del tid på å gjøre ting i det kurset. Det har sikkert vært litt arbeidskrevende å få det til. Men sånn er livet, og det har dere lært i praktisk programmering også, at ting virker ikke fordi at vi gjør en eller annen feil. Fordi at vi ikke var pinlig nøyaktig, eller fordi at instruksjonen var litt uklar. Ikke sant? Jeg er den første til å innrømme at det er noe herk når læreboka er så utdatert som den er. Og jeg har avtale med forlaget om å skrive ny, men det rakker jeg ikke. Så vi får se om de neste års studenter får det bedre enn dere hadde det. Eksamen, det skal reflektere det vi holder på med. Det skal ikke være noen overraskelser der. Og i hvert fall ikke hvis dere gidder å se på tidligere eksamener, så skjønner dere absolutt hvordan jeg holder på. Så kan vi minne om det at tidligere eksamener, de ligger nederst på hjemmesiden. Der ligger de som har vært det siste året. Og da lønner det seg selvfølgelig å begynne på den ferskeste og jobbe seg oppover. Så vil dere se at det er en type oppgaver som gjentar seg, ikke sant? Det er lov til å være litt taktisk. Og så er det alltid lov til meg å ta inn et nytt tema hver gang også. Men ikke noe som er helt nytt for dere vi skal ha jobbet med og sånn, men jeg kan ikke si at jeg gjør det akkurat likt som sist, men det er en god start da for dere. Klarer dere å svare på en tidligere eksamensoppgave, så ligger dere godt an. Ja? Som om absolutt alle fem oppgavene har to oppgaver spesifikt som går gjennom alle sammen. Kommer du til å få bestemt til at den ene skal droppe litt av neste eksamen? Nei da. Nei. Så, jeg vet ikke om jeg helt skjønte spørsmålet ditt, men bare se på de tidligere oppgavene, så ser du litt hvordan jeg har holdt på. Så jeg skal ikke, det er aldri min intensjon å lure dere som har jobbet jevnt og trutt i kurset. De som aldri har vært med, de kan jo tenke seg, kan jo få seg en overraskelse, for eksempel. Men jeg er en relativt real fyr, men jeg er også relativt streng på det jeg forventer at dere skal ha lært. Da. Ok, da kommer vi til stoffet. Hvilke tjenester er det vi har fokusert på i læreboka? Jo, vi begynte med HTTP. Vi pratet ikke mye om HTML, altså, så det er ikke så viktig. Men vi pratet om HTTP og URL litt. Hadde vi litt pratet om, selv om ikke det ikke står så mye om det i læreboka. Så vi på Samba, som vi fortsatt, eller SMB da, som det heter, eller kanskje CIFS, som det også blir omtalt som. Og der var vi på et litt annet nivå enn vi var på HTTP. Så prøv å huske litt hvordan jeg valgte å gå igjennom det her, at på HTTP så var jeg nøye. Dere skal vite de tre viktigste verba i protokollen, som er ja, altså du har en request og en response. Ja, det er greit, men i en request så har du tre verb. Get, post og head. Ja. Men bare, altså, det er forventet. Det der er en så grunnleggende protokoll. Det driver alt vi gjør. Absolutt alt. Kun det. Nei, det handler ikke om å kunne alle headerne som er i HTTP-protokollen. Men det handler om å vite hvordan ser en request ut, hvordan ser en respons ut, hvordan er statuskoden organisert, og så videre. Så hvis det er litt, litt vagt, så gå tilbake og bare sjekk. Eller bruk debuggeren i nettleseren og se litt hvordan det ser ut. Ikke sant? F12 i Chrome eller Firefox. Så får du det opp. Så ser du, sånn ser requesten ut, og sånn ser svaret ut. Ja. Nei, det er ikke snakk om å gi eksempel på headere. Det slipper dere. Ja. Men det handler om å, ok, hvorfor har vi head? Hvorfor har vi den typen request?
Hvorfor har vi en forskjell mellom get og post? Hva er det som er viktig med get og altså forskjell mellom de, gitt at du har samme respons? Jo, dere husker at get har ikke lov til å endre noe. Så bruker du en get request, så skal ingenting på serveren bli endret. Bruker du en post request, som du da gjerne bruker når du skal poste noe innhold, eller et bilde, eller laste opp og sånne ting, så kan tilstanden til serveren endre seg, men det skal ikke skje med en vanlig get request. Sånn er det på en måte bygd opp. Og så vet vi at get, den har alle informasjonen sin i URL-en, som har en begrenset lengde, 2000 tegn typisk, eller noe sånt. Skal du ha mer data enn det, så må du ha en post request uansett. Og da vet vi at dataene legges ved. Det legges ikke i URL-en. Altså sånne, dere trenger ikke være pinlig nøyaktig, men dere må skjønne det, for det er så viktig. Og så skjønner vi at head, det bruker vi for å hente headerne bare. Rett og slett headerne, for da kan vi sjekke om siden har endret seg. Og hvis siden ikke har endret seg siden sist, så kan vi bruke mellomlagret som vi har på datamaskinen vår. Ok, så HTTP er skitviktig for deres fremtid, men også for eksamenskarakteren. Alt er med, alt er viktig å kunne. SMB, der husker dere at der så har vi ingenting om protokollen. Vi gjorde ikke det, vi snakket ikke noe om hvordan en request så ut, fordi det er ikke så lekkert og elegant som det er i HTTP. Der snakket vi rett og slett om hvordan konfigurerer vi det opp, og hvilke spesialfunksjonalitet har SMB. Jo, den har for eksempel det her homeshare. Så det kan være en ting å spørre om. Hvordan setter du opp et hjemmeområde for alle brukere med Samba? Jo, da definerer du et avsnitt som har home som nøkkelord, bla bla bla. Og samme hvis jeg skulle spurt om hvordan definerer du et share som er skrivbart, men ikke browsable? Ok, så hvis ikke dere husker da at det er browsable det heter, så får dere bare forklare at jo, vi definerer det med to parametre som er sånn og sånn. Og kanskje dere til og med husker det, for det er ikke så vanskelig. Browsable, yes, no. Readable, yes, no. Altså det er innenfor rekkevidden å huske. Og så husker dere også at dere må oppgi en path for et sånt share. Hvis ikke så vet du ikke share hvor den skal hente filene fra. Altså så litt sånn. Så på SMB så har vi vært opptatt av konfigurasjon. Ikke hvordan protokollen ser ut. På de her e-postprotokollene så må vi for det første huske hvordan de er delt opp. SMTP, som er en leveringsprotokoll, og de to andre, POP3 og IMAP, som er aksessprotokollet for å hente e-posten ned, holdt på å si, for å si på det, for å lese e-post da, for å være litt mer presis. Og vi husker at på SMTP så var vi litt sånn opptatt at vi kan litt om protokollen. Hvordan gir man seg til å kjenne? Jo, man har ELO, og så sier man mail from og recipient to. Så er spørsmålet hvor mye hjerne, hvor fullt er det hjernen, hvor mye klarer man å huske, men der brukte vi mer tid på protokollen. Og så pratet vi litt om relaying, altså misbruk av e-postserveren din, hvordan kunne vi unngå det? Og hvordan sjekket vi det? Jo, vi sjekket det ved at vi kunne prøve å sende en e-post til e-posttjeneren og sende den videre til noen som e-posttjeneren ikke har ansvaret for. Så i hvert fall konseptet relaying må dere ha litt på plass. Som sagt, kunne litt av protokollen rett og slett. Vi var på det nivået. På POP3 så var vi også på det nivået at vi kunne litt av protokollen. Ikke sant? Vi skrev user og password og logget inn, og så brukte vi vel list for å få opp e-postene og litt sånn. Ja, så det går an å huske litt, men på IMAP, der var vi ikke på protokollnivå i det hele tatt. Der sa vi ingenting om hvordan det fungerte. Vi sa at det var litt verre enn POP3, så vi lot være å gå inn i det. Det vi snakket litt om var selvfølgelig egenskapene til POP3 og IMAP. Når bør du velge hva? Og så er jo egentlig svaret at vi bør velge IMAP alltid, men for eksempel hvis du har en server som er svak, så bør du kanskje velge POP3 i stedet for, fordi at da er det sånn at det er klienten som laster ned e-posten som har ansvaret for å ta vare på dem, mens på IMAP så er det serveren som er det autoritative lager av e-poster, og så videre. Så sjekk opp det der, se på forelesninger på nytt hvis det ikke ringer noen bjeller i det hele tatt. Vi brukte litt tid på det.
Så kommer vi til FTP. Jeg skal ta FTP før DNS. FTP, der hadde vi mye moro med å diskutere hvordan protokollen foregikk. Dere husker at den var spesiell? Så det er et sånn artig eksamensspørsmål. Hvordan skiller FTP seg fra alle de andre protokollene? Jo, den har to kanaler. En data og en kontrollkanal. Og så kunne jeg sagt at det at FTP har to kanaler åpner for en del type angrep. Nevn en eller to. Vi gikk gjennom i hvert fall to, eller egentlig fire, da, for det følger to varianter av hver, og så videre. Men bare sånn, fordi at det er en god måte å reflektere rundt protokollet på. Jeg har aldri spurt om det før, så jeg synes akkurat nå det var et veldig bra spørsmål. Nå har jeg jo sagt det her, så vi får se om det ekskluderer det spørsmålet eller nei. Ja. FTP er jo egentlig ut, fordi at det er usikkert. Så vi bruker det. Hva bruker vi det til? Jo, for å laste ned store mengder data. For eksempel for å laste ned operativsystem. Og sånne ting. Pakker og så videre. Ellers er det nesten helt ut. Og det er veldig lite opplasting. Før var det veldig vanlig. Du lastet det opp på en FTP. Så nesten slutt. Så hva er alternativene? Kan jo være et bra spørsmål. Jo, det er bare å putte en S foran. Bruke protokollen SFTP. Som er en integrert del av SSH, egentlig. Vi satt opp en tjener der. Vi kommer kanskje tilbake til den. Og så kommer den store, stygge tingen som dere har jobbet masse med nå. Og det er DNS. Og det er like skitviktig som HTTP, for å si det litt uelegant. Det driver internett. Og flere av dere har merket at oi, når vi ikke fikk opp navnetjenerne, så stoppet nesten alt å virke. Du klarte ikke å hente ned noe som helst. Når du logget deg inn, så tok det plutselig 20 sekunder, fordi at den stakkars SSH prøvde å gjøre DNS-oppslag før den slapp deg inn, og så på en måte alt sammen stopper opp. Så vi har lært for det første å sette opp tjenere, men vi har også lært hvordan det var historisk sett, hvorfor vi måtte gå til den hierarkiske løsningen vi har nå. Vi har snakket om et zonetre, vi har snakket om zoner, autoritative tjenere, hvordan vi starter forespørselen helt øverst og jobber oss ned. Alle de tingene som dere gjorde i den obliggen er eksamensrelevant. Så for å si sånn, har du gjort den obliggen, så har du allerede forberedt deg godt til eksamen. Så de tingene man følte at man svarte litt tynt på, så kan man jo lese litt mer da. Så siden dette er siste forelesning, så kan jeg, det er mange som gjorde litt, jeg har ikke rettet ferdig alle oppleggene, men jeg har sett på halvparten, og jeg så at det var en del som rotet med det her med glue records. For når du gjør en dig-forespørsel, så får du opp denne additional section nedover av og til. Men det er ikke det samme som glue records. Noen ganger så er det det samme. Glue records, det trenger vi altså når navnetjeneren er inne i den zonen som den har ansvar for. Så hvis du altså har zonen himolde.no, og navnetjeneren heter ns1.himolde.no, da er navnetjeneren del av den zonen den er ansvaret for, og da må du ha glue records et nivå opp på .no. Hvis navnetjeneren ligger utenfor zonen, så trenger du ikke glue records, for da kan du gå utenfor og spørre. Det kan godt tenkes at DIG vil gi deg den additional section nederst allikevel, men det er bare for å være snill. Så bare husk på det. Glue records er kun når navnetjeneren er del av den zonen den har ansvaret for. Og klarere kan jeg ikke si det. For der er det noen som har rota. På en måte de har skjønt konseptet, ikke sant? For at man kan ikke spørre den navnetjeneren fordi at man vet ikke IP-adressen, men de har ikke skjønt hvorfor man ikke vet den. Jo, det er fordi at den ligger inne i den zonen som den har ansvaret for, og dermed kan du ikke få svaret. Ja, så bare vær trygg på den. Ellers så har alle sammen tilsynelatende lært mye om DNS. Men det er veldig sentralt da. Så sånn for, på en måte, for resten av livet deres, så er det jo HTTP og DNS som er viktigst. Og dere så også i praktisk programmering, så kunne vi gjort noen artige eksempler med å sende e-post og sånn fra Python, men jeg lot være. Det er ikke så sentralt. I tillegg så er det en bitteliten bit som er pensum, men som vi ikke har snakket om i det hele tatt, og det er utskriftsmiljøet. Så
Jeg anbefaler at dere blar igjennom det, men siden vi ikke har gjort noe med det, så skjønner dere, vi trenger ikke lære hvordan konfigurere det og sånne ting, men bare blar igjennom det og på en måte vite at det heter LPR. Blar igjennom det. Men som sagt, det vi ikke har jobbet med i løpet av kurset er ikke sentralt. Så nå har dere fått det i klartekst. Programvare. Hvilke programmer er det vi må kunne noe om? Og da blir det det samme. Apache er kjempeviktig. Yes, dere må klare å lage en virtual host på eksamen. Jeg har spurt om det før, og jeg kommer sannsynligvis til å spørre om det igjen. Lag en virtual host for et domenenavn som henter dokumentene sine fra en mappe. Ja? Ja. Nei, du vil få beskjed hvilke egenskaper den virtual hosten skal ha. Så for eksempel hvis jeg sier at den skal være for et domenenavn og skal hente dokumentene sine derfra, ja, da trenger du bare oppgi server name, document root. Ferdig. Men det er på en måte, det skal komme litt sånn som å sykle, altså. Nå hadde dere jo til og med en repetisjon av det her i den DNS-oppgaven, hvor du skulle lage en ny virtual host som essensielt inneholdt akkurat det. Og så kan det tenkes da at jeg skrur til litt da, som oppgave B i det samme. Hvordan nekte tilgang fra, eller hvordan gi tilgang bare fra et domenenavn eller bare fra en IP. Og da husker dere at vi har jo det her require, ikke sant? Og det har vi brukt også en del. Eller så kan jeg stille et litt, ja du skal få lov, men så kan jeg stille litt mer sånn sentralt, litt mer åpent spørsmål. Hvordan kan du sikre Apache-serveren mest mulig? Og det diskuterte vi den første obliggen. Og da er det jo ikke sånn at dere trenger å huske alt, men huske litt da. Kanskje begrense sånn at den som utgangspunkt ikke har tilgang til hele filsystemet. Det er trygt og godt. Ja, og så videre og så videre. Så se på obliggene på nytt. Og vær litt trygg på det. Altså Apache er arbeidshesten vår når vi jobber med web. Så da var det et spørsmål her. Dere sitter på PC, så dere sitter i, ja, dere kan få velge om dere sitter i Word eller i Notepad, det går for det samme. Men dere har ikke tilgang til en virtuell server. Det burde dere kanskje hatt, men det er så mye mikmak, og de nede på IT har så mye å gjøre. Så det eneste dere har tilgang til, i tillegg til Word eller Notepad, det er et bash-prompt, hvis dere har lyst til å skrive et bash-skript i bash, i stedet for i Python. Jeg tenker at kanskje en del av dere vil velge å gjøre Python. Det er en liten bit av eksamen som handler om scripting. Bitteliten bit. Jeg tror den blir litt mindre enn den har vært før. Men er det sånn at tøyspørsmålet er på papir, eller? Nei, alt. Dere sitter på en PC. Alle på det? Ja. Okay. Ja, dere får ikke lov til å levere papir. Dere skriver så stygt. Jeg vet ikke, aner ikke hvordan dere skriver. Men jeg skriver stygt. Neida, dere får ikke tak i et papir. Hvis det er noen som selvfølgelig, det ligger papir på eksamen, så hvis det er noen som virkelig synes at det er ekkelt å skrive på skjerm og foretrekker å skrive med blyant, eller penn da, mener jeg, så er det lov. Da vil eksamensvaktene si selvfølgelig får dere lov til det. Men i utgangspunktet så skriver dere på de PC-ene som er nede på labben, og så leverer dere på en minnepinne. I det kurset her også. Ja, bra spørsmål. Så Apache, kjempeviktig. Samba, det har vi allerede pratet om, fordi at der brydde vi oss ikke så mye om protokollen, så jeg sa at dere må i hvert fall kunne litt hvordan vi definerer share i Samba. Og samme litt sånn sikkerhetstankegang der, men ikke så mye som de andre. E-post, der holdt vi på med Qmail og Easy Mailing List Manager, Easy MLM, whatever. Der også forventer jeg litt at dere husker litt hvordan man konfigurerte opp Qmail da. Noen av tingene som man gjorde. Og så hadde vi den sentrale kommandoen for Easy MLM. Det var jo Easy MLM-make. Så i hvert fall, om dere husker akkurat syntaksen der, det er ikke så nøye med at det er den kommandoen vi bruker for å definere lister.
å gjøre skille mellom hva som er for din bruker med begrensa rettigheter, og hva som er for den sentrale alias-brukeren. Det gjelder jo også QML, ikke sant? Prøv å klare å holde de to tingene fra hverandre. Og det gjelder også Apache, ikke sant? Hvordan du definerte ting med userdir for en spesifikk bruker med hans begrensa rettigheter, og hvordan du gjorde sentrale ting i var www, for eksempel. Ikke glem det. Altså, vi er veldig mye sånn root i det kurset her, men viktig å klare å holde de to tingene fra hverandre. Så når dere ser det stikkordet din egen bruker på eksamen, så skal det si klikk, eller opps, for det var liksom greia på overliggende også. Og nå har jeg sagt det eksplisitt, for det er viktig å vite forskjellen. Når folk er seg selv, så har de begrensa rettigheter. Når de er root, så kan de gjøre hva som helst. Så, ja. Så når det gjelder QML, så ta dere en tur inn i den her ETC QML-mappa, eller varlib QML-kontroll, og bare se litt på de filene som ligger der, sånn at dere får en liten følelse med det. Og så kan dere, hvis dere lurer litt, eller sånn, så spør dere i løpet av neste uke hvis det er noe spesielt. Men vi har ikke gått sånn kjempegrundig gjennom det, så det går bra. Navngivning eller DNS, der har vi som sagt brukt mye tid. Så yes, dere skal kunne litt om DNS cache. Ja, dere skal kunne litt om TinyDNS. Jep, dere skal klare å legge til ressursdata i en zonefil for bind. Dere skal slippe å huske den første oppføringen med alle de tallene, for det er litt vanskelig å huske, altså den SOA-biten. Men når den er ferdig, hvor de linjene hvor de definerer navnetjener, avføringer, e-posttjener, som bare er rene linjer, det må dere kunne. Det er greit. Skal vi ta opp en fil? Det er litt sånn som har jeg et eksempel her da, som er business. Har jeg laget for den? Nei, men vi kan godt se på den. Så det jeg mener det er at den første biten der, med alle de tallene der, den vil dere få utlevert på eksamen da. Eller så sier jeg, ignorer det. Og så kommer de neste linjene her nede, som definerer navnetjenere og A-oppføringer og AA-oppføringer og så videre. De skal dere kunne. Og da er det, for min del da, så er det, Om dere husker å bruke alfakrøll eller hele tiden skrive fullt domenenavn, altså lpc133.himmelde.no, sånne ting, det bryr jeg meg ikke om. Bare dere er konsistent og viser at dere skjønner det. Så det avsluttende punktummet som er der, for eksempel, dere husker hva det betydde? Jo, og da blir det ikke hengt på origin bak. Så hva dere gjør, går for det samme for meg, bare gjør det rett. Så vi har jo diskutert det her nede på labben noen ganger og sånn. Men, ja. Nå står ikke origin i den fila. Nei. Og det er litt artig. Og det er fordi at læreboka er litt gammel. Skal jeg vise dere hvorfor det ikke trengs. Jeg har på en måte ikke ville sagt så mye om det da. For jeg prøver på en måte, ok, når det først står noe i læreboka, så. Men, hvor ligger den da? Conf default zones, ligger den inne der. Der står origin allerede. Så allerede når du definerer zona di, så er origin definert. Så du trenger ikke gjenta den i zonefila. Så når jeg drifta for Tibe for et og et halvt år siden, så rydda jeg opp. For egentlig så var alle zonefilene deres helt like. Helt identisk, men de hadde den første linjen hvor det sto origin og så domennavnet. Som gjorde at i stedet for å ha en fil som var identisk for alle, så hadde du 200 forskjellige filer. Vekk med den linjen. Så dere trenger ikke definere origin i det hele tatt. Den kommer automatisk som en definisjon fra zone. Og da er det jo også sånn at den der ja, ok, har dere lyst til å bruke alfakrøll? Ja, gjerne for min del. Hva
Bare husk at det er en forkortelse for origin. Og husk at origin det er rett og slett det domenenavnet som er toppen av zona di. lpc132.himmelde.no. Punktum, ikke glem det siste punktummet da. Hvis ikke så blir det artig. Der var det spørsmålet. Nei, dere skal ikke kunne reversoppslag i zonefiler, hvis det var det du spurte om. Når det gjelder reversoppslag i praksis, så skal det forståelsen deres være at, at det eksisterer et zonetre til, som er basert på IP-adresser, og som, fordi at det er basert på IP-adressen, er delt opp annerledes enn det det vanlige treet er. Og hvis du da i tillegg husker at av den grunn så har du ofte ikke mulighet til å legge opp reversoppføringer selv, det må du spørre ISP-en din om, da har du vist ganske mye. Men i alle fall skjønne at det er et zonetre til for IP-adresser som fungerer helt ekvivalent med det vanlige med domenenavn. Og that's it egentlig altså. Så vi skal ikke holde på her inne. Det er selvfølgelig fint hvis du husker at en PTR-oppføring er en reversoppføring. Det kan jo være greit å vite. Altså, hvilke ressursdata kan du legge inn? NS, MX, A, 4A-er, ja, PTR og tekst. Ja, Sinheim, takk. Og så har vi SOA-en da, som er helt øverst der. Men, så den lista sto i en forelesning. Bare sjekk den opp. Og som sagt, jeg er ikke så opptatt, eller jeg er ikke opptatt i det hele tatt at dere husker alle de her numrene her. Men dere kan kanskje huske hva er poenget med at enhver zonefil har et serienummer. Hvorfor har vi det? Jo, det er jo fordi at hvis du ikke oppdaterer serienummeret, så vil fila bli regnet som uforandret selv om du har endret alt. Da vil ikke tjeneren gidde å sjekke den. Så det er rett og slett, hvis det er et nytt serienummer, da vil den laste den inn på nytt. Er det det samme serienummeret, så whatever. Og det er jo selvfølgelig den aller vanligste feilen for de som drifter binds. Det er å glemme å endre serienummer. Så du legger inn alle nye ressursdataene dine, og så sier du fra til de som har bedt om det her. Ja, alt er i orden, og så får du da telefonen tilbake. Litt sånn sur dagen etter, hvor de har mistet masse omsetning på nettbutikken sin, liksom. Ja, men det har jo ikke kommet, og så oppdager du at serienummeret er det samme. Så det er sentralt. Ellers så husker dere time to live, og det har vi diskutert i jobbligget nå. Og time to live, det gjør altså at mellomlagrende navnetjenere kan mellomlagre det litt, sånn at de slipper å spørre hele tiden. Og jo lenger man mellomlagrer, jo bedre utgangspunktet. Men det betyr også at endringene vil spre seg saktere. Så en sånn standard nå for tiden er cirka en time. Og så diskuterte vi, dere har jo ikke fått noe svar på den der oblig 7, men hvordan påvirker time to live DNS-cache sin ytelse? Jo, hvis dere tenker dere at alle zoner hadde time to live satt til uendelig, da ville DNS-cache prøvd å mellomlagre alt. Da går den tom for minnet. Så det er rett og slett, altså, ja, det er fint med lang time to live, men det er et problem for DNS-cache, for den har tildelt en liten slott av rammen på maskinen din, eller på serveren din. Og hvis den rammen blir full, så begynner den å mellomlagre til fil. Å lese fra fil, det kan bli like tregt som å gå og spørre internett igjen. Så sånn sett så påvirker time to live DNS-cache sin ytelse negativt hvis du bruker opp minnet. Men inntil du kommer til det punktet, så er det bare positivt med høy time to live. Ok. Så DNS cache conf, tiny DNS conf. Husk at vi styrer dem med daemon tools. svstat, svc minus u og minus d eller minus t. Dere kan velge den dere vil. Men bare husk at Daemon Tools har sitt eget sett med kommandoer for å starte og stoppe tjenester. Så vanligvis så bruker dere service, men dere har lært om Daemon Tools, så jeg forventer at dere husker det. SVC.
Og så kan det jo være litt sånn kjekt hva som er forskjellen da mellom service-rammeverket og Demon Tools. Jo, det er jo at Demon Tools bruker masse energi på å passe på at tjenesten er oppe. Dreper du en sånn tjeneste som er styrt av service, så vil den ikke prøve å starte den på nytt. Prøver du å drepe Tiny DNS, så vil Demon Tools prøve å starte den opp igjen med en gang. Og det er det som er så artig hvis du har konfigurert ting feil. Så står du der da, prøver. Og når dere da tar en SV-stat, så pleier dere å se den der at den har vært oppe i 0 sekunder, vært oppe i 1 sekund, vært oppe i 0 sekunder, vært oppe i 1 sekund. Og det er når ting er feilkonfigurert, og den prøver å starte det på nytt og på nytt og på nytt. Så Demon Tools er jo egentlig fantastisk hvis det handler om å ha ting oppe og gå, for den gjør alt den kan for at det skal kjøre. Mens det her service-rammeverket, det er avhengig av at vi styrer det selv. Service, servicenavn, start. Ja. Er det service? Ja, nå er init det ut. Dere har ikke brukt, altså den siste utgaven av Debian, den som dere bruker nå, den bruker ikke init det lenger. Hva kaller dere det da? Helt jernteppe. Ja, men det som er så fint er at man stryker ikke av å få jernteppe på én ting. Da kan man gå videre. Vet du hva, jeg kan legge det ut når jeg husker det. Men sysv da, eller init det er ut. Det brukes ikke lenger på Debian. Men det er derfor jeg har vært veldig nøye i det kurset her med å si service. Og det gjør alle andre Linux-distribusjoner også. Så sier du service, så vet du ikke hva som ligger under. Det kunne faktisk vært sånn at det var Demon Tools som lå under service-kommandoen. Det er det ikke. Men som, i alle fall sånn til info så er sysv historie på Debian. Det er to å velge mellom, jeg husker ikke hvilken. Ja. Og ProFTPD, var det noen som satt opp i det hele tatt? Nei, jeg satt opp en gang, men det er, som sagt, det er siden vi ikke har gjort det, så kan dere slappe helt av og ikke sette dere inn i det. Sikkerhet, det har vi pratet litt om gjennom hele kurset, ikke sant? Hver eneste tjeneste så har jeg prøvd å prate litt om det. Så hadde vi noen forelesninger om det der, og vi snakket om litt forskjellige verktøy, vi nevnte litt forskjellige tjenester, vi var gjennom en liste med vanligste problemer med nettapplikasjoner, og vi snakket litt om åpen kildekode sikkerhetsverktøy. Og vi hadde et høydepunkt med å installere SSH-guard. Yay! Funket som bare det. Ok, ingenting av dette er jo pensum, definert i pensumlista. Så jeg kan ikke stille dere et spørsmål, hva er de vanligste problemene med nettapplikasjoner? Jeg kan ikke be dere si noe om de her security-kontrollene som er vanlig å bruke, og det er heller ikke så veldig sentralt, eller spørre dere om det her. Det jeg kan spørre om, det er sikkerhet for hver enkelt tjeneste vi har satt oss inn i. Ikke sant? Hva er problemet med FTP? Jo, det er at passord og brukernavn går ukryptert. Hva er problemet med HTTP? Jo, det utgangspunktet er at den eksponerer filsystemet ditt. Og hvis du ikke setter på HTTPS, så er det ukryptert forbindelse det også. Og det gjelder alle tjenestene, ikke sant? SMTP, POP og IMAP, alle er utgangspunktet ikke kryptert. Og så har du det momentet med hvem er det du gir tilgang, og da prøver vi å unngå at root blir eksponert. Så dere husker at når vi satt opp userdir, så kunne du si userdir disable root. Når du holdt på med Samba, så kunne du ta at invalid users er like root. Denne typen tankesett rundt alle tjenestene forventer jeg at det er på plass. Men akkurat dette er jo ikke pensum, så jeg kan ikke spørre om det. Og så hadde vi en diskusjon helt på slutten nå, Windows versus Linux, som heller ikke kan bli spurt om på eksamen. Men at det er veldig nyttig for dere, det er det garantert når dere kommer ut i en eller annen bedrift. Og der fant vi vel ut at det var ikke noe fasitsvar. Og da tror jeg kanskje jeg kommer til slutten. Ja, det der er bare en påminning om at dere må lese de der tre norske kapitlene. Hva gjør det der operativsystemet? Og det er jo fascinerende. Altså, i gamle dager så var det jo
noe herk å jobbe med datamaskiner. Men nå skjuler jo operativsystemet alt fordi at den har drivere til all maskinvaren. Så operativsystemet det pakker inn maskinvaren og gir et grensesnitt som er enhetlig for alle programmer som skal bruke maskinvaren. Uten det så måtte alle vi som skulle skrive et bitte lite program for å lese fra fil, hva måtte vi ha gjort? Jo, vi måtte ha lært oss hvordan akkurat vår diskettstasjon fungerte. Hvordan leser du fra den der, og hvordan skriver du til den? Hvor store datablokker kan du få til hver? Alt det er abstrahert vekk med operativsystemet. Oppå det her da, så har du i tillegg filsystem, som forteller hvordan tingene organiseres på disken. Og det, ja, noen av dere har kanskje defragmentert disken på en Windows-maskin. Eller så har dere sluttet med det. Hvem vet? Men hvis dere gidder å lese om filsystem, så får dere vite hvorfor. Og så er det da en bitte liten sånn oppvekning av hvordan fungerer egentlig prosessene. Hvordan unngår man at en prosess tar over hele maskinen? Og det skjer jo faktisk av og til fortsatt. Men som regel så klarer man altså å multitaske ved å switche mellom prosessene. Eller kanskje man har fire da som går samtidig, men, eller åtte, men ikke 167. Bortsett fra hvis man har et kluster med parallelle datamaskiner og så videre, men det har ikke vi vanligvis på skrivebordet. Og da tror jeg bare jeg har en igjen. Hei! Som jeg tror jeg er riktig eksamensdato. Jeg tror det. Jeg tror den her er først, og så er det neste tiende. Ja. Så da skal jeg stoppe opptaket og slippe ordet fritt løst her.